Bak meg står sannsynligvis verdens første kildesorteringshenger. Kjør den inn på plass, dra ned rampene, opp i lukene, ferdig til å ta ansvar. La oss ta en titt. Brennbart, pant alt alltid, plast, papp, matavfall. Må du kaste den maten? Et opp maten din! Det er 8 luker, og innenfor hver luke kan du få plass til 1000 liter med avfall. Og når det er fullt, ikke noe problem. Rull dem av, kom med søppelbilen, ta dem med deg, ferdig. Denne hengeren gjør det enklere for både arrangører og deltakere av store arrangement å være mer miljøvennlig. Og det beste er at du kan leie den. Bruk kildesorteringshengeren og gjør ditt arrangement litt mer bærekraftig.